Hallo alle sammen, dette er Adrian fra The Game Guiders, og en riktig god dag til dere. Vi er nå kommet til Mission 10 i Hitman Codename 47, og det heter Plutonium Runs Loose. Og det tok meg ganske mange timer å finne ut av den beste måten å ta dette missionet på. Jeg har iallfall funnet den raskeste, tror jeg. Om det er den letteste, er jeg ikke helt sikker på, men litt utfordringer må vi leve med. Ta med meg kniven. Og så skal vi få vår første disguise. Det er en del dreping i dette missionet her, bare så det er sagt. Pass på at han ikke hører deg. Ta sneak mode og ta han ut. Ta ut øyet hans og plukk med deg våpenet. Vi trenger våpener på slutten av missionet. Og så tar vi knekken på han her også, fordi han kan se. Han går patrulje rundt det bygget der, så han vil se den døde kroppen der borte. Og så fant jeg ut av en måte å komme gjennom den porten her på uten å bli skutt, eller at jeg må drepe alle vaktene. Og det er rett og slett bare å følge etter han her, for du har egentlig ikke noe å gjøre inn den porten. De stopper deg, eller begynner å skyte på deg. Men hvis du følger etter han sånn som det, så kan du bare gå rett igjennom. Og det samme gjorde jeg på denne, men så tenkte jeg det tok så lang tid å vente på den vakta som skal komme og liksom på en måte geleide meg gjennom. Så jeg fant ut en annen måte å gjøre det på, som er mye raskere. Og det er å vente på den vakta som kommer fra motsatt side. Så hvis du går i sneak mode, sånn som jeg gjør der. Og idet han åpner porten, som det, så kan du bare snike deg forbi. Det samme gjør jeg på den andre porten. Og her pleier man egentlig å løpe rett fram og rundt hele mappen for å hente en sniper-rifle og en bilbombe og litt forskjellig. Men så lenge du gjør det på denne måten, så trenger du faktisk ingen av delene. Det gjør det litt mer utfordrende, men du sparer jeg tror du kan spare helt opp til 5 minutter på missionet på å gjøre det på denne måten. Ok, det første vi gjør nå er å ta livet av en del vakter. Nå er rekkefølgen du tar dem på ganske viktig. Vi begynner med han her. Og så løper vi helt til andre sida og tar han som er på andre sida. Det har litt med timing og hvor diverse ting skjer. Da jeg prøver å forklare det så godt jeg kan, men grunnen til at jeg tar han her, er fordi at jeg vil at en annen vakt skal oppdage kroppen hans der. Fordi da er han på andre sida av veggen. For jeg trenger å ha ingen vakter her når jeg skal begynne å gå amok med et våpen, som du vil se etterpå. Nå fikk jeg han til å snu seg, bare så han står med ryggen til. Du vil se hvorfor etterpå. Så tar jeg livet av han her, og så lar jeg den vakta opp til venstre leve. Og han skal oppdage da den kroppen som ligger på andre sida av det bygget. Og vil da advare Boris, som vil komme og prøve å stikke av i bilen. Og det er perfekt, for det er nemlig det vi vil. Og nå skal vi ta ut sjåføren. Det er her du planter den bilbomba, hvis du har den. Men som sagt, det skipper vi. Ja, nå ser du opp til venstre at den vakta løp for å finne ut av Oi, der fant en død kropp. Så han løper nå og finner ut av det, og vil da advare Boris. Så nå speeder jeg opp tida litt. Og nå venter vi egentlig bare på at Boris skal komme. Det første han gjør, er jo å aktivere bomba. Det trenger du ikke å være så redd for, fordi det er opp, du har 4 minutter på deg fra nå, og det er faktisk mer enn nok tid. Så nå venter vi egentlig bare på at han skal prøve å stikke av. Første som kommer, er en vakt. Der. Så tar vi livet av han. Og så skyter vi Boris. Nå gikk jeg tom for ammo her, da, så jeg måtte bytte våpen i en hu og hast, så det ble litt kaotisk her. Men tar altså livet av han sånn, og da kommer den andre vakta der. Så tar du livet av han, og så er det stilt. Så har du på en måte gjort deg ferdig. Det ble litt stress, men jeg håper det er greit. Tar vi med oss litt våpen. Og nå kommer den andre vakta løpende, så ser du. Det er grunnen til at vi tok livet av han på høyre side av bygget. For at han, når han så kroppen, så var det out of view for hva jeg holdt på med. Ok, nå stikker vi Nå kan vi løpe opp her. Det er ingen som bryr seg når du er i matrosuniform. Og så skal vi ta livet av en vakt. For hvis ikke du tar livet av han, altså en matros, hvis ikke du tar livet av han, så må du gjøre det på slutten av missionet.
for han vil da slå av motoren når du prøver å stikke av. Så han er det viktig at du går og tar først. Tar vi med oss litt våpen igjen, ja. Det er bare så sikkert bare nok våpen. Og så skal vi ned i maskinrommet og deaktivere bomba. Og der er det en 3-4 vakter som vi må ta livet av. Som du ser, dette missionet her er litt mye skyting og dreping og sånne ting. Og det gjør det hele selvfølgelig mer utfordrende. Men dere som spiller mye COD og Battlefield og sånne ting, dere har sikkert ikke noe problem med dette. Du ser jo meg, jeg sliter litt med det. Jeg er ikke noen first person shooter. Jeg skal aldri skryte på meg at jeg er veldig god i det. Men jeg får det nå ned på et vis. Så har vi en vakt til der, ser du. Og så ser jeg at jeg har faktisk en vakt til, og han står i døra der borte. Han klarte jeg å bomme totalt på, da. Men etter hvert så fikk vi endelig tatt livet av han også. Og så kan vi deaktivere bomba. Du ser, jeg hadde 1 minutt og 20 sekunder igjen før den gikk av, så du ser om du har ganske god tid, selv om du roter litt mer enn jeg gjorde her. Jeg føler jeg roter litt mye selv, da, men det er noe greit. Så du ser, nok av tid, trenger ikke å stresse. Ok, da er vi egentlig nesten ferdig. Nå trenger vi bare å løpe opp til broa og starte skipet og komme oss ut herfra. Og igjen er det litt sånn labyrinth her inne, så du ser jeg roter litt selv om hvor jeg skal. Ja, så husker jeg det, ja. Opp her, og så er vi egentlig ferdig. Du kan egentlig bare løpe rett forbi han kapteinen der og bare starte skipet, og så er det mission accomplished. Alright, håper dere synes denne var ok. Jeg skal poste mission 11 så fort jeg kan. Nå er det egentlig bare 2 missioner igjen, så er vi ferdig med Hitman Code 47, og da vil jeg sette i gang med Hitman 2 Silent Assassin. Så, until then, ha en strålende dag, og kos dere så mye med YouTube og gaming og diverse. Vi snakkes snart. Hei hei!